Hvor vi nå? Vi i byen i Cortina. Hvor skal vi da? Vi skal på sånn her kjøpesenter. Ja, det sånn liten sånn kooperativ butikk, det ikke? Det lite, lite var ganske stor da. Så var det i 5. etasje, var det ikke 4. Fjellbutikk. Hvor går vi igjen da for å komme dit? Bortover der, ja. Begynnelsen på nye ferrata. Tridentina Brigitte eller noe sånt nå heter den. Passo Selajoch. Nå vi på 2000 meter, skal gå 500 meter opp til sammen og 400 meter ferrata. Det er en 3B. Jeg ser han tyskeren foran, han går, med, går på vajern. Nathaniel, han går også på vajern. Det er egentlig ikke lov, men jeg gjør det allikevel. Det er toppen oppe til høyre der. Det er toppen der oppe. 2006. Det er kjempevanskelig, så her må jeg tråkke på jernet. Det er ikke noe så mye å holde her. Det er vanskelig. Ja. Her er fin standplass her. Kan du krope om oppe her? Ikke noe problem. En, to, tre. It's a thing we can't deny, like the fact that I will love you till I die. We are 12 billion light years from the edge. Ja, det er vanskelig part her altså. Nå holder kamera ordentlig her. Nå må jeg rett ned der. Den har vært der. Hæ? Kom igjen nå! Da var litt dømt den her. Se ned, langt der nede står den veien. Hæ? Langt ned. Jeg hører fossen bruser. Det er sikkert et vann oppe bak her. No one can ever say it's true, but I know that I will always be with you. Ja, da har vi kommet opp på restauranten. Refugion. 3 timer og 3 kvart. 2590. Her har vi Grønerjoch. Helt til høyre i bildet. Det er der vi kommer opp fra Korvara, og så kjører vi ned til Selva Valgardena på andre siden. Det er flotte fjell, altså. Se på disse her, da. Og så skal vi ned dalen og kløfta ned her, helt ned til Grønerjoch på 2120. Nå er vi på 2610. Nå står vi på toppen. 2610. Nå er det like før vi skal gå ned kløfta her. Åh, det er skummelt altså. Trøste meg. Se folka nede der da. Masse folk som går nedover. Det er snø nedi der. Og så her
veien langt der nede. Se på de fjellene der da. Det er flott. Nei, det har vært fint. Det er bra brus. Aldri smakt denne brusen her. Det er sånn blodappelsin. Nå er det sånn fugger nå. Det er riktig, det skal bli filmen på huet. Oi, stakk av. Se på bånd til pakken, den er liksom sånn oppblåst, for nå er vi oppe i høyden, vet du, så det er mye større trykk inni. Den har blitt sånn blåst opp. Og så har vi... Nå skal vi gå ned her. Nå blir det ganske bratt. Det er ferrata. 1A. Se ned her da. Jeg er litt dårlig fører her nå. Det var så trekt. Det er trekt, ja. En gang til. Kom igjen nå! Det er rattata. Det er bedre. Her nede står bilen. Her sånn i hele dag så har vi hørt motorsykler som kjører oppover her. Da har vi hatt sånn bakgrunnsmusikk i hele dag. Og det er ikke noe dårlig musikk. Det var dårlig med sykler akkurat nå da. Skal vi se, nå har vi kommet ned. Nå brukte vi 51 minutter ned. Fra 2006 og ned til 1980 meter som vi er på her. Og så er Grødner Jokk, det er på 2150 eller 20. Okay, det er ganske delikat interiør her. Der, sidemeter og... Det er slått bil. Nå kommer den og tar den her. Jeg mistet kolene på bakken, det sprengtes alt. Kommer til å skje. Nei. So don't call me a liar, just believe everything that I say. Nå skal han ta den her, nå går jeg inn på hotellrommet i han av seg. Kjempefint. Og så lader vi opp lyset, her. Skal han vise oss rundt han nå. Sånn ja, så bade. Ah, nydelig. Det er sånn, men det må nesten være sånn. Ja, men det er litt rart at doen er bakom døra. Hæ? Det er sånn ja. Ja, ja. Se på toalettpapiret om det er riktig nå. Nei, den er, sorry, her er ikke noe hotell. Det er ikke noe skikkelig hotell. Hvordan skal vi ha, rommet? Skal vi se hvordan det ser ut. Skap! Da kan vi ikke legge noen ting inn, for den bare mister vi. Se her, ja. Nå filmer jeg på høykant, ja. Det ble bare tull, da. Se her. Hæ? Se deg. Lager. Her har vi lager med koda.